Velkommen til Forum for privatansattes webinar om lønnsforhandlinger sett fra arbeidstakerperspektivet. Vi har invitert Roar Vegger til å samtale med oss om dette tema. Roar har lang erfaring med forhandlinger. Han har vært ansatt i Juristforbundet i nær 10 år og deltatt i forhandlinger fra ulike perspektiver. Han har også vært tillitsvalgt i skatteetaten. Han har nettopp startet et firma som driver utelukkende med forhandlinger, og der han trener og rådgir kunder i forhandlinger. Roar, dersom du skulle gi et overordnet tips til våre medlemmer om lønnsforhandlinger, hva vil det være da? Du, for det første så tenker jeg, har lyst til å si at mange må forberede seg til at de må tenke et bredere bilde enn bare lønn inn i lønnsforhandling. Det kan kanskje høres litt sånn underlig ut, men det jeg ønsker er at de tenker mer og forhandler sin egen jobbtilfredsstillelse og fremtidig suksess. Og ikke bare den her korte, nåværende, fremtidige lønnssamtalen eller lønnsforhandlinger de skal inn i. Du nevner ord som jobbtilfredsstillelse. Hva ligger du egentlig i det? Kan du konkretisere? Ja, det jeg tenker med det er at jeg ønsker at de skal tenke bredere, som sagt. Og jeg ønsker kanskje å prøve å konkretisere det ned til kanskje noen 5-6 punkter. Og alle de punktene, de handler om forberedelse. Jeg tenker alt for få forbereder seg for lite. Både når de skal inn i sin lønnssamtale, og når de skal inn i kanskje sin lønnsforhandling til en ny jobb. Et av de første elementene jeg tenker på da, det er å fiske mer. Undersøke mer på hva som for eksempel mitt ansvarsområde skal være. Hva som kan være muligheter som ligger foran meg her. Hva som kan utvikles for meg i den kommende perioden. Klarer du å gi noen eksempler på sånn fiske? Mer konkret? Konkret så tenker jeg det handler om å være nysgjerrig på hva skal jobben være. Det er jo til og med her du skal bruke mye tid, men ikke være redd for å stille mange spørsmål. Undersøk, vær konkret i form av hvordan vil dagen min være. Få den andre til å fortelle mye om å beskrive både arbeidsplassen, særlig hvis du er inne i en jobbsøkefase. Men er du inne i en lønnssamtale også, så handler det om å få høre også din leders tanker inn i den kommende perioden. Hva ligger foran deg av utfordringer for virksomheten? Og dette her skal du bruke til å tegne ut ditt eget bilde av hvordan du skal bruke din kompetanse, sånn at du blir mest mulig tilfredsstilt inn i den nye jobben din. Og da handler det som et annet punkt til å forhandle mer oppgaver du har lyst på. Og jeg vet jo det handler jo ikke da om at du bare skal ha dine lystbetonte oppgaver. Vi har mange oppgaver som også er ikke så lystbetont. Men jeg tenker at morgendagens kloke ledere og dagens kloke ledere, de er flinkere til å få frem hva er det som er lystbetonte oppgaver for Anette. Og når det matches sammen med din kompetanse, som du er godt kjent med, og du er bevisst hva slags kompetanse du har, både formal og real kompetanse, og kanskje også ikke minst din sosiale kompetanse, sammen med virksomhetens oppgaver og virksomhetens behov som skal dekkes, fordi det du har fisket etter og undersøkt godt etter først, så har du tre matchende faktorer som skal ligge sammen. Men fremsetter du dette mer i en samtale, ja, eller som del av et krav? Jeg tenker dette må være en del av den samtalen som må komme fram, enten gjennom et jobbintervju-sammenheng, hvor du også er en aktiv part, og ikke bare en passiv part og sitte og vente på hva arbeidsgiver kommer med av spørsmål. Men du er undersøkende, du er nysgjerrig, du viser at du har lyst og har interesse for det stedet du er inne på. Og det samme gjelder, tenker jeg, også når det er en lønnssamtale årlig, så handler det om at enhver virksomhet er jo en utvikling. Og ledere har lagt planer for kommende periode. Du er der, og du er nysgjerrig og undersøker på dette.
Så, så de andre oppgavene, de andre faktorene her, å forhandle om oppgaver du har lyst på, og få matchet det så godt som mulig med din kompetanse og virksomhetens behov. En tredje faktor som jeg har lyst til å fremheve, som kanskje litt underlig en lønnssamtale, men jeg har lyst til at du oppmuntrer arbeidsgiver til å være ærlig med deg om tanker de har til dine kvalifikasjoner og ferdigheter. Jeg vet fra min jobb, hvor jeg har jobbet med mange klienter, at mange arbeidsgivere ikke er flinke nok til å si hva som kanskje er utfordringer hvis de har brenner inn med noe, og tenke, og jeg skulle at jeg gjerne tatt opp til det. Hjelp de på den veien, og hjelp de. Mange vil kanskje synes at det litt ubehagelig også å stille den type spørsmål. Mange arbeidsgivere. Og arbeidstakere. Og arbeidstakere, ikke minst. Men jeg tenker, du skal være bevisst din kompetanse. Du vet hva du er god for. Og det det du skal få fram. Og gjennom å stille et sånt spørsmål, så får du for det første hjelpe arbeidsgiver til å sette ord på hvis det ting de ser som utfordrende. Og har du ingenting å si? Nei, så fint. Da har du gjort en sjekk av det. Du får jo samtidig visst din egen evne til refleksjon over hva din kompetanse er. Og det er jo nettopp det samhandlingen mellom arbeidsgiver og deg som skal være med å bygge din kompetanse fremover, sånn at du blir også riktig kompensert for, den, for det du har. Tenker du da, hvis man kartlegger at man har noen svakheter som man kanskje ikke var så klar over selv, men som arbeidsgiver fremhever, at man da kan forsøke å forhandle seg inn på et spor om kompetanseheving på det området? Ikke minst, og det en del av den pakkebiten som jeg opptatt av. For gjennom å vise dette, så legger du til rette for åpenhet. Åpenhet er grunnlaget for tillit, og tillit i enhver forhandling er fundamentet for å utvikle muligheter. Og det er denne muligheten jeg ønsker med å si det bredere bildet inn i en lønnsforhandling. Og det jeg tenker da er jo at du skal være med å skape en mulighet av en pakke av elementer. Lønn og konkretisering på det er viktig, men det er mange andre ordninger som for eksempel kompetansemidler som du var innom der. Det kan være pensjonsordninger som vi har nå fått en vesentlig økt bevissthet rundt betydningen av. Selv om vi er ganske unge i arbeidslivet, så er det kommet viktig om. Permisjonsordninger. Mange vet vi jo har lyst til å jobbe andre steder i perioder. Og da er det viktig å kunne få en god ordning for å få det til. Og at arbeidsgiver også ser at dette matcher for eksempel deres eget virksomhetsbehov inn i fremtiden. Det kan være forsikringsordninger, det kan være bonuser eller aksjer. En pakke kan bestå av så utrolig mye, men det er nettopp her det handler gjennom å fiske og undersøke. Så ved å gjøre dette, så tenker jeg du både fremstår mer reflektert. Du er åpen for feedback som skal gi deg muligheten å korrigere kurs der det er nødvendig for det. Og du gir arbeidsgiver mulighet til å jobbe sammen med deg, til å finne ut hva som skal være, hva som er viktig for deg, for din jobbtilfredsstillelse. Det neste punktet jeg vil trekke frem om dette, det er å forhandle for din neste jobb. Jeg har lyst til å oppmuntre deg til å skifte tankegang, og ikke bare tenk på den nåværende jobben din, men også tenk jobb inn i fremtiden. Jeg oppmuntrer deg til å begynne å bygge den ekspertisen som du vil være om 1, 3, 5, 7 år. Sånn at du tenker langt, langt fremover. Jo yngre du er, jo lag deg en kortere tidshorisont, 1 til 2 år. Jo eldre du er, vil jeg si, lag gjerne den 1-årsperspektivet, men ha også det 5- og 7-årsperspektivet. Så det du egentlig råder til er å ha en samtale med seg selv årlig, hvor man setter ned noen mål for hva vi ønsker å oppnå på kort og mellom og lang sikt. Helt riktig. Og det er der vi som arbeidstakere må være flinkere for å formidle det til arbeidsgiver. Arbeidsgiver kan ikke være synsk og tro og håpe at jeg vet hva du har lyst til. Det må vi fortelle arbeidsgiver gjennom å bevisstgjøre oss for egen kompetanse og være med å lage en pakke, en plan for din fremtidige suksess. Og da tenker du at man skal være helt åpen med det, eller skal man holde noe tilbake? Hvordan tenker du rundt dette? Så lenge dette handler om hva din virksomhet har behov for, så synes jeg du skal være helt åpen. Mm.
For jeg vil jo ansette noen som viser meg at de har lyst til å være her og bruke sin kompetanse og hvordan sin kompetanse skal utvikles sånn at jeg kan dra nytte av dette. Om du samtidig har et håp og en drøm og et mål ut der, hvor du har lyst til å gjøre noe annet, eller du har lyst til å bygge et nytt ekspertområde som kanskje ikke matcher med din nåværende arbeidsgiver. Nei, men det synes jeg jo absolutt ikke du skal dele. For da ansetter du, eller da bruker jo arbeidsgiver midler, kompetansemidler på noen ting som de selv ikke har nytte av. Mm. Men du må finne det som matcher organisasjonsbehov, som jeg sa i sted, med din kompetanse og din fremtidige kompetanse, og ikke minst det du har lyst til. Så bygg den overlappen av interesser mellom arbeidsgiver og deg selv, og da sånn at du bygger din kompetanse. Har du noen erfaring selv at du har gjort nettopp dette? Ja, det har jeg, og jeg hadde en fantastisk arbeidsgiver i Juristforbundet i nesten 10 år, som hadde... Vi har mange kurs, Juristforbundet har mange kurs. Jeg har fått lov til å være med og kjøre mange av de, og jeg har hjulpet mange medlemmer som med rådgivning i forhandling. Da hadde Juristforbundet et rikholdig kompetansebudsjett, så jeg fikk anledning til å gå på kurs i USA på gode universitet til nettopp å bygge videre kompetanse innenfor mekling, konfliktløsning og forhandling. Som både gavnet meg selv, det var lystbetont for meg, og det gavnet arbeidsgiveren min gjennom at jeg gjorde en bedre jobb i det jeg gjorde. Og det er denne matchen jeg er opptatt av at vi klarer å få frem i mye større grad. Og det bringer meg til det sjette punktet, og det er at vi må bli flinke til å skreddesy din enkeltstrategi til den organisasjonen du jobber i. Hvordan skal man gjøre det? Når du nå går inn i de krevende lønns- og, jeg kaller det, fordelsforhandlingene vi skal inn i. For lønnsbiten blir for snevert. Du må tenke videre enn bare lønn. Så ligger du nå langt foran. Du har forberedt deg solidt godt her nå, gjennom de punktene vi har vært gjennom. Og da er det å være med å sette klare mål inn i fremtiden hvor du vil en. Og så justerer du dette til organisasjonskrav. Jeg tenker helt konkret, jeg vil si da, fokusere på hva du kan bidra med inn i bedriften. Bruk vi-form. Du snakker om vi hele tiden. Sånn at arbeidsgiver hører at du skal være her, og du har lyst til å trekke deg inn og bruke midler på deg. Både lønn og den øvrige pakken som du er med å bygge. Så du er et team, og det er litt små nyanser om du snakker om jeg, eller om du snakker om vi-form og hvordan vi skal få dette til. Underbygg kravet ditt ved å vise det konkrete resultatet av hva du har gjort. Unngå enhver udokumentert synsing om hvor fantastisk flink du selv synes du er. Men gjerne har du uttalelser som kommer fra en klient, en kunde du har jobbet med, kollegaer som har gitt feedback på prosjektet du har jobbet med. Ta de ned og vis de til arbeidsgiver. Ikke vær redd for og vis det til arbeidsgiver, for de kan ikke ha kontroll på og følge med på alt hva som rører seg. Så vi må være flinkere til å selv bringe dette fram på en god måte. Snakk i vi-form, unngå synsing, og vis det konkrete resultatet. Og så har jo både Norges Juristforbund, jeg vet advokatforeninger har det samme, gode lønnskalkulatorer og lønnsstatistikker, som jeg oppfordrer dere til å bruke og være og vise til det når du går inn og forbereder. Nå har vi snakket mye om forberedelse og egentlig de 6 punktene man bør være gjennom for forberedelsen. Men hva skal man egentlig kreve? Jo, det tenker jeg at du må bruke de der undersøkelsene til å finne ut om du nå ligger på et akseptabelt nivå eller ikke. Og så er det noen av de elementene jeg vil trekke frem, er for det første, du må ankre høyt. Og med ankring så mener jeg et referansepunkt, hvor du viser til hvor du burde ligge. Og har du da denne undersøkelsen, og du ligger under hva som er gjennomsnitt eller median her, så er det klart du skal bruke dette for det det er verdt, og du bygger dette, varierer dette avhengig av eksamensår, avhengig av fagområdet du kanskje jobber innenfor, sektor med mer.
Og jeg bruker å si, hvis du ser at du ligger over dette, så har du aldri hørt om disse undersøkelsene. Så vi bruker dem helt selektivt, men vi vil også være klar ved at arbeidsgiver bruker de. De er objektive standarder som ligger utenfor, som vi peker på. Men det jeg opptatt av her, er at den biten gir jo uttrykk ofte bare for en begrenset del. Den gir ofte uttrykk for lønnsdelen, men det du skal jobbe for er jo den bredere pakken. Mm. Hvor kompetansemidler, andre typer ordninger med mer kommer inn. Så hvis du ligger i overkant da, av disse lønnsundersøkelsene, ja, så råder du til å forhandle og kreve på andre områder absolutt enn du konkret? Ja, jeg vil si det. Da bruker du det til å sy sammen din pakke. Din pakke sånn at den matcher det behovet du ser du selv har med de målene du har, og ikke minst får tydelig fram virksomhetens behov og at dette glir over hverandre. Men med denne ankringen så mener jeg også at har du da hentet opp opplysninger som viser at du ligger i et område. Jeg vet at din lønn bør ligge mellom 450 og 600 000 inni den jobben du skal være. Så bør du se muligheten for å strikke dette lengre. Og la meg da bare se, kan du da for eksempel legge frem det på denne måten. Korrigere meg om jeg tar feil, men på bakgrunn av mine undersøkelser, og dem er jo da helt konkrete undersøkelser du har gjort, ikke noen synsing her nå, så har jeg hørt at andre med tilsvarende bakgrunn som meg tjener et sted mellom 600 000 til 700 000. Med andre ord, du er med å trekke referansepunktet i den retning du vil, og det kan også være da det jeg mener et sånt ankerpunkt inn i dette her. Det er ikke et krav du nå fremsetter med å angi dette, men det er et utsagn, det er et punkt som peker i retning av hvor du ligger, og som fester seg hos den du snakker med, uavhengig om, om dette kommer som et konkret krav. Mm. Så du tenker på en måte at det er en slags bearbeiding av arbeidsgiver, sånn at han vet hvor du kommer til å lande? Hvor jeg ser for meg at det er naturlig at jeg bør ligge med den kompetansen jeg har. Mm. Og jeg har da vært konkret, og jeg har dokumentert resultater inn på dette, og jeg har vist arbeidsgiver hva som skal til for at jeg skal være en dyktig arbeidsgiver, som skal, arbeidstaker, som skal levere godt i forhold til de behov som skal dekkes, ikke sant? Mm. Det jeg også har lyst til å trekke frem her nå, er jo at vi som arbeidstakere, vi må være kreative, vi må brainstorme i å lage pakka, eller forslag til pakka, sånn som vi ønsker det. Og det kan være bonusforsikring, avis, mobil, parkering, barnepass, om det er hjelp hjemme, kompetansebygging. Det er mange ting, men du må vite hva er viktig for deg i din livssituasjon, med den hvor du bor, og hva som er mulig innenfor her. Så tror jeg mange arbeidsgivere faktisk kan ha ganske stort rom med. Men mange utfordrer ikke på en positiv måte arbeidsgiver til å lage den type pakka. Nei, man hører jo ofte at arbeidsgiver sier at nei, vi har begrensede lønnsmidler, ja, og da kan man jo lett miste mot da, i disse samtalene og forhandlingene. Ja, og det har vi, og det er jo et større bilde. Det kan være virksomhetens rene krav eller økonomiske situasjon. Det kan være det samfunnssituasjonen vi står i, men da muligheten for å pakke dette sammen med de elementene som er viktige for deg, som kanskje ikke kommer ut for arbeidsgiver på den samme kostbare måten. Det er viktig. Og syr vi dette sammen, så er det noe som ofte er, det er jo fradragsberettiget for arbeidsgiver, men det vil ikke være for deg hvis du skulle ta dette på egen hånd. Så lag pakka, brainstorme pakka for å få dette sammen. Et tredje element jeg vil si, du må lage klare mål inn i forhandlingen. Hva vil du med denne forhandlingen? Alt for mange går inn i forhandlingen uten å vite nøyaktig hva du vil. Det betyr ikke at du kan få alt du vil, men du må sy sammen en målbilde og presentere dette for arbeidsgiver. Er du da veldig i tvil hva dette er, så jeg har lyst til å foreslå å lage deg en lang liste med alle de elementene som du synes er viktige. Lag deg et poengsystem hvor du gir verdi til de ulike elementene avhengig av den livssituasjonen du står i. Jeg er far til tre barn,
Det har vært, nå begynner de å bli opp i tenårene, så det er litt større armslag. Men det har vært perioder hvor det har vært en krevende bit. For meg har det da vært utrolig viktig å ha en arbeidsgiver som viser stor fleksibilitet. For meg har det vært høyt på mitt poengsystem når jeg har gått i mine lønnsomtaler. Og jeg har sagt at fleksibilitet er et av de høyeste prioriterte. Jeg kan si det nå etterpå, at det har da vært høyere enn akkurat lønnskravet til tider, nettopp fordi at det har gjort mitt liv mer fleksibelt. Men du må lage deg et poengsystem, prioriter og poengter dette, og sett dette sammen. Så når du går inn hos arbeidsgiver, kan du si det at vet du, det er denne pakken som jeg er viktig for meg, sånn fordi den gjør det i stand for meg til å gjøre denne jobben på best mulig måte. Det var nettopp det Michelle Obama gjorde når hun søkte sin siste jobb før hun ble presidentfrue. Jeg hørte på en podcast om det her for litt siden, og da kom hun med den ene datteren på arma, mens hun opplyste om at mannen var da på valg for, til å bli senator. Og for hun så var det fleksibilitet som var det superavgjørende inn i den jobben. Og hun torde å presentere det. Tydelig og klart, og det er der jeg tenker vi skal trekke mye lærdom av, fordi at mange av oss tør ikke å være tydelige nok. Vi blir veldig forsiktige, vi blir ullen, så da er det også mye vanskeligere for arbeidsgiver til å vite hva som er viktig for deg. Så tør på bakgrunn av din egen forberedelse, ditt eget poengsystem for å lage det, så tør du også bringe til bordet det som er viktig for deg, de målene som er viktige for inn i det her. Da har du måttet lage deg en systematikk, og du lager deg et klart mål, og du har prioritert de elementene som er viktige. Det er mye lettere for arbeidsgiver å hjelpe deg å oppfylle det, når du har hjulpet dem så godt på veien i dette. Men du, Roar, hva med adferden? Hvordan skal man være? Skal man være tøff? Skal man være hyggelig? Skal man være smilende? Hvordan skal man te seg for å komme best mulig til målet? Jeg tror at det å opptre ordentlig, det er det første. De færreste har lyst til å være veldig fleksibel og imøtekommende til sure grettene, både kvinner og menn. Så, men å være klar og tydelig, og med et godt smil, med en raushet, med en åpenhet hvor du stiller spørsmål og ønsker å få denne feedbacken, så tror jeg du skaper en dynamikk som gir et mye bedre resonans for at arbeidsgiver også vil strekke seg i din retning. Ja, så gjør du dette systematisk, Anette, så vil du gå inn i forhandlingen med et klart mål og prioriterte elementer på hva som er viktig for deg. Og da er det så mye lettere for arbeidsgiver å få til et samarbeid med deg for å sy sammen og lage din beste pakke inn i dette. Avslutningsvis, Roar, nå har vi snakket om hvordan man skal forberede seg, og vi har snakket om hvordan vi fremsetter kravet. Men hvordan skal vi opptre? Jo, det jeg har lyst til å si da, det er noen få punkter, og det er vis entusiasme, stolthet, for hva du kan og du har å bidra med inn i organisasjonen. Vis litt glød, og så vil jeg si smil. Glade, humørfylte forhandlere, de er forskningsbasert, gjør det bedre enn de sure grettene. Og hvem har lyst til å gi deg økt lønn og en bedre kompensasjonspakke hvis du kommer inn sånn? Så smil, vis glød, entusiasme og stolthet av den kompetansen du har. Super, Roar. Dette har vært en kjempespennende samtale, som jeg håper at våre medlemmer får god nytte av på vei inn i sine forhandlinger. Lykke til!